Gjerningsmannen sluppet ut på permisjon. Ganske så plutselig. Uten at man blir varslet om det, så kan man altså risikere å støte på gjerningsmannen i nabolaget. Tenk hvilken belastning det er for mennesker som har vært utsatt for alvorlige kriminelle handlinger. Og det er derfor vi sier at nå skal ofrene i dette samfunnet få en rett til å uttale seg i sånne saker. De skal ha en rett til å bli varslet, de skal ha en rett til å ha en mening. Og samtidig sier vi at det må bli slutt på alle disse permisjonene tidlig i soningen. Vi vil stramme det inn. Vi vil ikke at det skal være mulig å få permisjon før man nærmer seg slutten av en soning. Det skal straffe seg å gjøre alvorlige kriminelle handlinger i Norge. Altså, jeg synes jo mye av det som skjer om dagen er ganske underholdende, altså. Fordi Arbeiderpartiet oppfører seg jo nå som om det er jeg som er statsminister. Har du tenkt på det? Nå går de altså til angrep på Fremskrittspartiet hver eneste dag. Med de mest absurde påstander om hva vi gjør og ikke gjør og står for og ikke står for. Det er selvfølgelig smart av dem det, for da slipper de å få oppmerksomhet om det de selv har ansvaret for. Men det er altså Jens Stoltenberg som fortsatt er statsminister i Norge. Og han har ledet en flertallsregjering i 4 år. Han har hatt ansvaret for alt som har skjedd i dette landet i de 4 siste årene. Da synes jeg han skal være tøff nok til å stå oppreist og forklare. Hvorfor oppklaringsprosenten går ned? Hvorfor antall kriminelle handlinger går opp? For det skjer under hans regjering og ikke under min. Og det er helt riktig. Vi ønsker å stramme inn. Vi ønsker tøffere tilstander, rett og slett fordi vi mener det er den måten vi skal gå frem på for å få skaffe tryggheten tilbake i hverdagen deres. Det fortjener dere som borgere i Norge. Derfor kommer vi til å stramme inn i kriminalpolitikken, og jeg er stolt av å lede et parti som er tøffe på dette området. Jens Stoltenberg er normalt veldig flink til å skryte av det han får til. Men det er én rekord han snakker veldig lite om. Jens Stoltenberg har satt ny norsk rekord i mottak av asylsøkere til Norge. Jeg skjønner at han ikke vil ha fokus på det. Men det har altså aldri noen gang tidligere kommet flere asylsøkere til Norge enn det gjør nå. Og sannheten er den at 90, kanskje 95% av de som nå kommer, de skal ikke få opphold. De er uten identitetspapirer, de har ikke grunnlag for opphold og skal returneres. Men hvordan er dagens praksis da? Den er jo sånn at hvis de ankommer Gardermoen hovedflyplass, så får de en togbillett til hånda med beskjed om å stille opp på nærmeste UDI-kontor i Oslo sentrum. Tror dere at de drar dit? Det er altså en grunn til at vi nå har tusenvis av identitetsløse asylsøkere som har gått i dekning rundt omkring i mange av landets byer. De er der for de vet at de på et eller annet tidspunkt skal utvises, og det vil de helst ikke. Og hvordan livnærer de seg da, tro? I hvert fall ikke med å jobbe og betale skatt. Og det er grunnen til at vi sier at vi må opprette lukkede asylmottak, slik at vi har kontroll på disse menneskene inntil de skal returneres ut av Norge. Så er det en viktig distinksjon. Fordi også Fremskrittspartiet ønsker å ta imot mennesker som er forfulgt, som er definert som flyktninger. Og de skal vi ta godt vare på. Vi skal sørge for at de får norsk opplæring, for at de lar seg integrere i det norske samfunnet, kommer i jobb og blir gode samfunnsborgere på linje med oss andre. Det skal vi selvsagt gjøre. Men da skal vi ikke bruke all den tiden og energien som vi gjør i dag på å håndtere asylsøkere som aldri burde ha fått lov å komme hit. Og når Danmark har klart å stramme inn vårt naboland, så er det jo selvfølgelig fullt mulig for Norge å gjøre akkurat den samme innstrammingen. Men situasjonen er den at med en borgerlig regjering i Danmark så har man strammet inn, og med en sosialistisk regjering i Norge så er man i en situasjon hvor vi tar imot 6 ganger fler enn det Danmark gjør. Og så lurer man på hvorfor det norske folk vil ha fornyelse i asylpolitikken. Fremskrittspartiet representerer den fornyelsen, og dere må hjelpe oss sånn at vi kan få gjennomført de endringene som skal til. Og så er det sånn
at vi i Fremskrittspartiet også opptatt av å skape verdier før vi kan bruke dem. Det vi politikere snakker mest om i en valgkamp, det hvordan vi skal bruke andre menneskers penger. Så bruker vi fryktelig lite tid på å snakke om de som skaper verdiene. De som står på dag inn og dag ut, driver tusenvis av små og mellomstore bedrifter rundt omkring i dette landet. Sørger for å skape nye arbeidsplasser, store inntekter til statskassen, eksportinntekter for samfunnet. Det jo bra! Og vi må sørge for at vi får mer av det og ikke mindre. Da betyr det noe hva slags skattesystem vi har. Det betyr noe hva slags rammebetingelser vi har. Og av og til så kan man jo lure på hvordan det går an å bli så forvirret som noen av disse sosialistene blir. For det jo sånn at hvis noe fungerer, da skal sosialistene skattlegge det. Hvis det fortsatt fungerer etter at de har skattlagt det, da vil de forby det. Og når det slutter å virke, da skal de subsidiere det. Og det ikke sånn vi skal styre et land. Det vi skal gjøre, å premiere alle de som tør å investere sparepengene sine i å starte en bedrift. Som tør å ta den risikoen det innebærer. Betaler arbeidsgiveravgift, sosiale avgifter, for å sørge for at mange av oss får en jobb å gå til. Det jo de ekte heltene i vårt samfunn. Og da kan vi ikke ha en skattepolitikk som straffer deg den dagen du får det til. For det jo blitt sånn at det greit. Altså, selv sosialistene synes det greit at du starter en bedrift. Men det de ikke synes greit, det at du får det til å lykkes. Ikke sant? For i det øyeblikket du klarer å gjøre det bra, sånn at du går med overskudd. Da kommer Kristin Halvorsen og skal ta det. Med en gang! Men jeg synes det bra, hvis du klarer å gå med overskudd. Til tross for høye skatter, til tross for alle reguleringene, til tross for alt byråkratiet, så synes jeg rett og slett det en bragd at man klarer det. Og poenget da med det overskuddet, det jo ikke at de fleste av disse bedriftseierne da går ut og kjøper seg en Porsche. Det de gjør å ønske å reinvestere pengene i bedriften sin sånn at den blir enda sterkere og enda bedre. Så at de kan ansette enda flere og utkonkurrere kanskje bedrifter i andre land. Sånn det jo. Det en nådeløs kamp om hvem som skal være best. Da skal vi være der og legge forholdene til rette. Og ikke lage hindre som spenner bein under alle de små og mellomstore bedriftseierne rundt i dette landet, som gjør at vi politikere kan fordele deres penger etterpå. Og en av de tingene vi virkelig må gjøre noe med da, det altså samferdselspolitikken. Det oppsiktsvekkende dårlig standard på norske veier. Så vi skryter av at vi verdens rikeste land. Hvordan kan det da ha seg at Albania har bedre veier enn det Norge har? Det ikke mulig. Ja, det altså mulig. Det mulig. Og grunnen til at det mulig, fordi mange regjeringer opp gjennom tidene har latt være å satse på å bygge ut en god veistandard i Norge. Og så kan vi altså ikke være bekjent av. Men det vi nå får beskjed om, det jo at den eneste muligheten for å få bygget nye veier, det hvis vi godtar bompenger. Så høres det ut som om det på en måte to sider av samme sak. Men det altså ikke det. Jens Stoltenberg klarer jo å få det til å høres ut når jeg har vært i noen sånne dueller med han. Så får han det til å høres ut nærmest som at alle landets kommunepolitikere, de trygler og ber om å få lov å få bompenger i. Det høres jo sånn ut. Sannheten, mine damer og herrer, det følgende. Det kommer et krav fra den rødgrønne regjeringen om at hvis veiprosjektet i det hele tatt skal vurderes inn i den nasjonale transportplanen, så må det sendes med.